Pore päivi pohkaja. God dag alle sammen. Pore spahtin. Pore spahtem. Pore boahtamme. Velkommen. Pore spahtin ofelatsai logiegi aavuseminaari. Erinomaisesti liekkuus saavaltaka min staataministeri Aina Solbergi. Min mielestä hirmas soma, kun saata rahpa min aavuseminaar. Velkommen til de samiske veivisernes 10-års jubileumsseminar. Spesielt velkommen til statsminister Erna Solberg. Vi synes det er veldig stas at du er her og åpner seminaret for oss. Pore spahtin maittai saametikki outistäätsai Ann-Mari Thomassini. Staatachallai Ante Palsi. Ovtes ja tala ofelatsai ja äärapoutivun kussie. Velkommen også til sametingsrepresentant Ann-Mari Thomassen, statssekretær Anders Bals, nye og gamle samiske veivisere og andre inviterte gjester. Tämän seminaara sahtaa tuovu nähtäpokta. Ja mi tiehti hahte tiehtu siitä skoudekennus lähpatselas tuodi olmo tuovumin tämän seminaara. Ja mä saave maittai puures pahtima. Puhkaja kähtsuvu min seminaara nähtäpokta. Ja taht streami jovo saamiallaskolla rohtusitupokta. Dette seminaret streames også live på internett. Og vi vet at i Kautokeino på Dietosida, Samisk høgskole, så følger over 100 personer seminaret i kveld. Dette kan man finne på Samisk høgskole sin nettside, linken til streaming. Ja maille ne åpna päivi laitesteetjit. Mun amalle Mikki Rasmus Loji ja mun lehtsen kaaftsat ofelas jafkus. Mitt navn er Mikki Rasmus Loji og er også en tidligere veiviser og var i det 8. veiviserkullet. Vi er seminarets konferansierer. Mitt navn er Ingebjørg Kvernmo Gaup. Jeg er da fjorårets veiviser, altså i det 9. kullet. Mun ammalle Ingebjørg Kvernmo Gaup. Mun en dinma saami ofelas ja maittaidan ohtsa ofelas johkus. Ja programmalla johkujuvun puhkaja, tehkä teille hodsuntan. Ja doppe aini bet ämpo tieduh nuko lokaltalliht ja musiikka kolmuhämi pirra. Alle har fått program. Der har dere oversikt over seminarets foredrag og også musikkinnslag. Joo. Ja mi alkahihtan seminaara arpevirralla sluudin. Jon mahte ytsi lää kolmonekin jäljegi paaris ja sonne karasokas eeret. Son parkaa päivällä pohtsuikon. Sonne kukti särvan Sami Grand Prix ja sonne voihtan kapsahave. Vi begynner seminaret med tradisjonell joik. Jon Mattis Utsi er 34 år gammel, kommer fra Karasjok og er joiker. Han har deltatt 2 ganger på Sami Grand Prix og vunnet begge gangene. Scenen er din. Laudiladu raihkanti Jon Matt.
hva kan kalles for min veiviser? Og reinflokk under flytting, ellers i vandring, kan jo kalles for veiviser. Ja, ellers i livet, som reineier, så rein min veiviser i de aller fleste valg jeg tar. Så det dette jeg forbinder med ordet veiviser. Så nå skal jeg fremføre joiken, reinflokken i Marjanjarka. Marjanjarjon alto golon aulungolon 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 Marjanjarjon altos kono lauksa kaljo peso veñol kalolalaun aulungolon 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 Marjanjarjon alto kono laitestalun aulungolon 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 aulungolon. Takk for meg. Joo. Hoiollu kiihtui Jon Mahte Chapa luodijouttas. Tusen takk, Jon Mahte, for en vakker framføring av joik. Mutta talmi jatki programmain ja täällä aiku staataminister Erna Solberg almalats rahpat ofelatsi logiaki avuseminar. Vi fortsetter med programmet, og nå skal statsminister Erna Solberg offisielt åpne de samiske veivisernes 10-års jubileumsseminar. Ordet ditt. Lägeborre. Alle sammen. 10 år med samiske veivisere skal altså feires. I 10 år så har samiske veivisere reist rundt på skoler og andre steder over hele landet og fortalt om samisk kultur, samiske samfunnsforhold og om sine egne erfaringer. Veldig mange har lært veldig mye om det samiske takket være dere. Dere har gitt og gir fortsatt veldig mye viktig kunnskap til resten av samfunnet. Denne kunnskapen er viktig fordi den bygger ned fordommer. Kunnskap bidrar til positive holdninger, og den bidrar til bedre sameksistens mellom samer og ikke-samer i Norge. Det er altså et viktig arbeid som har vært gjort i disse 10 årene, og arbeidet fortsetter. Og jeg tenkte jeg skulle begynne med å fortelle hvordan kom egentlig dette til. Dette begynte nemlig som en idé i mitt hode. Det begynte som en idé etter noen samtaler vi hadde i Kommunaldepartementet om hvor lite kunnskap veldig mange hadde om samiske forhold, og hvor viktig det var at ungdom lærte mer om det. En gjennomsnittlig norsk ungdom visste mer om amerikansk hiphop-kultur og forsteder i amerikanske byer, enn hvordan det var å leve opp i en samisk familie i Norge. Derfor gikk det fra den ideen om at kanskje det viktigste til å formidle dette ville være ungdom som formidlet det til ungdom, til å bli et ordentlig program. Når vi først snakket om det, tenkte vi en liten turné, men det ble et organisert opplegg som altså nå er blitt fast. Jeg tenkte den gangen at ungdom formidler bedre til andre ungdom enn det voksne gjør, enn det lærebøker gjør,
Og det heller ikke til å legge skjul på at både bøker, lærebøker og kunnskap var lite oppdatert om det moderne samiske samfunnet. Det var fort litt tilbake i de gamle tider, det som ble formidlet. I min tid som kommunalminister så var jeg også ute og så hvordan de samiske veiviserne jobbet med dette, blant annet med å besøke Oslo Handelsgym, så for de som kjenner denne byen vil vite at det en skole hvor kanskje ikke fremmedkultur eller samisk kultur eller annet var kanskje det som stod midt i det de kunne mest om. Det var en morsom opplevelse, og jeg ser hvordan det at ungdom formidler til annen ungdom skaper en helt annen interesse. Når vi startet dette opp så var det noe helt nytt. Det var kanskje litt dristig, det var litt utenom boksen av hva Kommunaldepartementet og hva man egentlig driver på med. Så vi begynte med et 3-årig prøveprosjekt. Det var Kommunal- og regionaldepartementet den gangen som finansierte prosjektet, og Samisk høyskole som skulle administrere det. Og siden den tiden så har det altså levd sitt eget liv og blitt videreutviklet av Samisk høyskole. Vi ønsket personer fra ulike deler av de samiske områdene som kunne fortelle om sine egne erfaringer og vise mangfoldet i det samiske. Evalueringen som kom 3 år senere ga et svært positivt bilde. Tilbakemeldingen fra de skoleelevene og lærerne man hadde besøkt var gode. Kunnskapen økte og fordommene ble redusert. I etterkant av den evalueringen som sagt, så det da blitt til en fast ordning. Og så fra 2013 så ble det utvidet fra 3 til 4 ungdommer. Veivisere deltar i det samiske samfunnet også på en positiv måte. Vi vet at dere fungerer som forbilder og rollemodeller for andre ungdom. Det var en bieffekt som ikke vi hadde tenkt så mye på den gangen vi etablerte det. Dere med på å skape positive holdninger til det å være same, og spesielt til det å være ung same i dagens samfunn. Og jeg har lagt merke til at flere av de som har vært veivisere aktive i politikk, nærings- og kulturliv også etterpå. Dere ressurssterke med deres kunnskap om deres eget samfunn, som har gitt det mye til det samiske og det norske samfunnet når dere var samiske veivisere. Og vi ser altså at dere fortsetter å gi tilbake til samfunnet etter at dere ferdig med veiviseråret. Så det sånn at veiviserne har fått opplæring på Samisk høyskole i Kautokeino. Og det altså Samisk høyskole som har puttet den faglige biten inn i det som var en idé om at man kunne tenke litt annerledes. Ved å utvikle kurset formidling av samisk kultur og samfunn. Det gir 30 studiepoeng, inneholder tema fra samisk historie, kultur, næringsliv og prestasjonsteknikk. Dette studiet gir altså et felles utgangspunkt for det arbeidet dere skal gjøre. Jeg har hørt veivisere si at det å være veiviser egentlig et uforglemmelig år med nye opplevelser og erfaringer. Og jeg håper at alle har det med seg som et godt minne. For jeg ikke i tvil om at det en jobb som kan være ganske krevende. Og det fint at dere har vært 3 og nå 4 ungdommer som kan forberede dere sammen, diskutere sakene og ta inn over dere hvordan tilbakemeldingen har vært. For det jo ikke gitt hva som passer å presentere for forskjellige skoler og ulike elever. Hva har ungdom i helt forskjellige deler av dette landet behov for å vite? Hvordan kan spørsmål besvares? Det altså nødvendig med gode forberedelser, men også evnen til improvisasjon der og da. Derfor det viktig å ha et solid kunnskapsgrunnlag i bunnen, både egne erfaringer og kunnskapen dere får på kursene på høyskolen. For det jo viktig at den enkelte erfarings og opplevelser står sentralt. For det at i kommunikasjon mellom ungdom, altså fra ungdom til ungdom, så fungerer jo ofte egne eksempler og egen bakgrunn bra. Og det heller ingen tvil om at dere lærer å by på dere selv og deres egne erfaringer. Det setter vi stor pris på, og det setter alle de som har møtt dere stor pris på. Så jeg vil benytte anledningen denne gangen både til å takke alle de som har vært veivisere i løpet av disse 10 årene ordningen har vært der, for innsatsen, for kunnskapen dere har formidlet. Men jeg vil også takke Samisk høyskole for arbeidet dere gjør på å sikre god kvalitet
gi selvtillit godt nok til å stå der og snakke for ungdom som kanskje ser litt rart både på klestrakten og på hva man nå skal ha som tema ved første øyekast. Samisk høgskole har både i undervisning og i prosess vært flinke med å velge ut veivisere. For jeg vet at det har vært veldig mange gode søkere, og at det har vært en krevende jobb å bestemme hvem skal være med i de enkelte kullene. Det er morsomt å se at så mange av dere som har vært veivisere her i dag. Jeg var selv med på å utnevne det aller første kullet for 10 år siden. Det var Eleonor, Marita Joma, Inga Mikkelsen og Ante Siri, og vi var altså på Oslo Handelsgym sammen. Og jeg har lyst til å si tusen takk til alle for innsatsen. Lykke til dere som veivisere. Dere viser faktisk vei for veldig mange, og takk ikke minst for den kunnskapen dere deler. Ja, vi kan gjøre mye med bedre lærere, det gjør regjeringen mye for, men jeg tror av og til så erfaringsformidling mellom ungdom, når du skal snakke om hva kultur og hvordan det å leve som same i dagens moderne samfunn, så det bedre enn et kurs på en hvilken som helst lærerhøyskole. Tusen takk for innsatsen, lykke til, og lykke til med feiringen av 10-årsjubileet. Hui, ollut kiihtuu staataminister Erna Solberg. Ja tällä min mielestä huistora kunni, kun on sagt på at min avutaloje onne. Tusen takk til statsminister Erna Solberg. Det en stor ære for oss at du har kommet hit og feirer med oss. Vi vil gjerne at du kommer opp, så vi kan gi deg en liten presang. Her. Tusen takk. Vær så god. Skal jeg åpne det også? Det kan du gjerne gjøre. Jeg lærte en gang at forskjellen på damer og menn i sånne sammenhenger, det var at når damer fikk en innpakket gave, så åpnet de den med en gang. Ja. Menn bare tok det under armen. Jeg tror jeg må sette meg, så programmet må gå videre. Joo. Talmai siihtekes saametikki outastäädji Ann-Mari Tomassena, ki aiku tsäälki tervoi norkkaa saametikki päälis pahtelautai. Nå vil vi gi ordet til sametingsrepresentant Ann-Mari Thomassen, som vil komme med en hilsen fra det norske sametinget. Vær så god. Stadaminister, Stadakjalli, Dalaja Ovders Sami Offelat, Jabaregic, Borit Olmat. Statsminister, statssekretær, nuværende og tidligere samiske veivisere, rektor og ansatte ved Samisk høgskole, godt folk. Samedik i Berlin Gitan bovduhusa oftas dajat modesani sami offerlatja av seminares. Munjele illun beasale melde ramidamedan basko medat finja ja kärpesnorat le tjada han offerlatjan. Ja sin gatle väki han sin basko tjada hamen. På vegne av Sametinget så takker jeg for invitasjon til å si noen ord på jubileumsseminaret for de samiske veiviserne. Det en glede å delta her i dag, og få være med og gi anerkjennelse til det arbeidet som dere flotte ungdommer som har vært veivisere har gjort, og til de som har bidratt til gjennomføringen. Sametinget har fulgt de samiske veiviserne siden tiltaket ble igangsatt av daværende kommunal- og regionalminister Erna Solberg, som i dag statsminister, og vi har hatt gleden av å ha veivisere på besøk på Sametinget, for å bli kjent med Sametinget. Og veiviseren har selv presentert seg og tiltaket på flere ungdomskonferanser som vi har arrangert. Og flere tidligere og nuværende veivisere har vært eller med i Sametingets ungdomspolitiske utvalg, og noen av dem Sametingsrepresentanter nå i dag.
Jeg vil også nevne at vi har latt oss inspirere av ideen bak Veiviserprosjektet. I vår egen språkkampanje Samastamunja, Snakk samisk til meg, hvor ungdom som samiske språkambassadører bidrar til at samisk ses og høres på digitale medier og andre plasser også. Det har vært en rivende digital utvikling i løpet av de siste 10 årene, hvor internett i stadig større grad blitt en kilde for informasjonsinnhenting, og sosiale medier benyttes til kommunikasjon. Og jeg tror at sånne ansikt-til-ansikt-møter mellom ungdom, som dette veivisertiltaket legger til rette for, det veldig viktig. Og det gir en helt annen dimensjon til undervisningen ved å tilby alternative informasjonskilder og invitere til dialog. Det at samisk ungdom med ulik bakgrunn på egne premisser selv formidler kunnskap om sin hverdag, om samisk kultur og samfunnsforhold i direkte kommunikasjon med andre ungdom, det er et nyttig supplement. Og av og til en korreksjon til informasjon og kunnskapen som ungdom får gjennom den øvrige undervisningen og medier, internett og sosiale medier. Og det kan igjen bidra til mer positive holdninger og økt forståelse for samiske forhold blant ungdom generelt i Norge. Sametinget, vi er positive til alle sånne tiltak som kan bidra til å øke den generelle faktabaserte kunnskapen om samer og samisk kultur. Med kunnskap følger ofte økt interesse, forståelse, toleranse og respekt for ulike kulturer. Egne holdninger og fordommer brytes ned, eller brytes. Man ser at det kan være mange sider og nyanser til en sak. Kanskje vekkes nysgjerrigheten til å lære mer. Kanskje oppdager man at det egentlig er mange likheter mellom mennesker med ulik bakgrunn. Og kanskje innser man at forskjellene er en berikelse for samfunnet, og ganske ufarlig. Kanskje tar man inn over seg at det at noen ber om å bli likeverdig behandlet og få tilbake rettigheter de har mistet, ikke innskrenker eller går på bekostning av de rettigheter man selv har og tar for gitt. For informasjons- og kunnskapsbehovet, det er der. Sametinget får mange henvendelser fra ulike personer som trenger informasjon om samiske tema. Også fra skoleelever og studenter som skal skrive skole- eller studentoppgave om samiske forhold. Og vi vet også at de ulike samiske institusjonene og kultursentre og museer får også sånne henvendelser. Og vi kjenner til også at lærere på grunn- og videregående nivå også etterspør informasjon og tips til undervisning om samiske forhold. Og det er veldig positivt at det gis initiativ til å innhente informasjon og kunnskap. Og Sametinget gjør det vi kan for å hjelpe til. Samtidig så kan man tenke seg at en del av denne informasjonen og kunnskapen i langt større grad burde vært integrert i den ordinære grunnutdanningen på grunn- og videregående skole og i høyere utdanning. Staten Norge er som sagt opprinnelig etablert på territoriet til 2 folk, samer og nordmenn. Og begge folkene har den samme rett og det samme krav på å kunne utvikle sin kultur og sitt språk. Burde det da ikke være selvsagt for alle i Norge å ha noen basiskunnskaper om samer? Burde ikke samer i løpet av sin skolegang ha lært om egen historie, samfunn, språk og kultur? Ja, mener jeg. Og ikke minst så mener jeg at det er viktig med samisk kulturkunnskap i mange yrker, hvor man arbeider med og for mennesker med samisk bakgrunn. Eller hvor man skal undervise og være med og oppdra barn og unge i Norge. Samisk kulturkunnskap burde i enda større grad enn i dag bli en del av den obligatoriske undervisningen for alle lærerstudenter med forpliktende oppmøte, og hvor samiske tema blir en del av eksamensoppgaven.
Sametinget glad for å høre at stadig flere skoler velger å ta imot de samiske veiviserne. Jeg har forstått det sånn at det varierer litt i hvor stor grad man har forberedt seg til møte av de samiske veiviserne. For dess bedre man forberedt før et veiviserbesøk, dess større utbytte får naturligvis elevene. Og at det legges opp til et godt for- og etterarbeid i forbindelse med møtene. I tillegg til at det bidrar til økt kjennskap til og kunnskap om samer og samisk kultur blant norsk ungdom, så tror jeg et besøk av veiviserne også kan oppleves positivt for elever som kanskje den eneste same i en klasse eller på sin skole. Mitt inntrykk at året som veiviser gir veiviserne en god og nyttig erfaring, både personlig og profesjonelt, som de kan ta med seg videre i utdanning, organisasjons- og yrkesliv. Det bare 35 personer i verden som faktisk kan føre opp samisk veiviser i sin CV. De samiske veivisertiltaket har hatt betydning og effekt på flere måter, og vi får positive tilbakemeldinger fra både lærere og elever. Jeg vil likevel benytte anledningen til å understreke at veiviserprosjektet kun ett tiltak. Staten gjennom lover og konvensjoner forpliktet til å informere storsamfunnet om samisk kultur. Og da må vi ha flere ulike tiltak, ulike kanaler og tilnærminger som man kan benytte. Og viktigst det at oppdatert og faktabasert kunnskap om samiske samfunn, samisk kultur og historie, som gjenspeiler mangfoldet i de samiske samfunnene, at det inkluderes i læremidlene, og at det rett informasjon som kommer i læremidlene, og i opplæringen fra grunnskole til høyere utdanning, og at det formidles gjennom media. Vi vet at mange bekker små kan lage en stor å. En samlet innsats fra sentrale myndigheter, utdanningsinstitusjonene, skoleeierne, Sametinget med flere kan bidra til at kunnskapen og kompetansen om samer og samiske forhold økes. Lohpaste savan samedikis päälis lihku logiagi avodapmai ja sammas te savan att det vasahusat offelas doimabius moftidahtashi juhtikimi ovdidapmai ja aanjas doimabiu viddidapmai. Mille kullan att min ranjarikat sami nuorat. Meid aanjas haalidivtje offelas ordnega. Nu att das livtje olgoriki fevridan aravo. Til sist så vil jeg på vegne av Sametinget gratulere med 10-årsjubileet, og samtidig uttrykke forhåpninger om at erfaringene fra veivisertiltaket så langt inspirerer til videreføring, utvikling og gjerne utvidelse av tiltaket. Vi har hørt at samisk ungdom i våre naboland, at de også gjerne vil ha en slags veiviserordning. Så det her burde jo ha eksportverdi. Ololiko beivin, jagito berostumi oftast. Gratulerer med dagen, og takk for oppmerksomheten. Ja, hojologihto samedikki ottestärjai Ann-Marie. Tusen takk til sametingsrepresentant Ann-Marie. Vi vil gjerne be deg opp, så vi kan gi deg en liten gave. Tenker på det. Ologito. Og det var ikke innpakket. Litt lettere. Det et smykke. Et samesmykke. Og den lurer jeg på, den må vel inn i Sametingets gave. Jeg tror du kan bruke den selv. Det går helt fint. Joo. Talmipäs fas kuulteli vähäs musiikka. Ja tal aikuuke Elin Kovenpahti lautai kuin muhimin chappa musiikkan.
Elin Kovenle saami musiikkar Karashokas eret. Sonne asalastam saami Grand Prix ja lämaittai voihtaan okti. Sonne lappe oftas musiikkarin Juhani Silvolein ja Elin lääke almuhammaittai kokte skerru ja kalma skerru almuhovodal pahtieki. Ja mille vähän erinomaisesti lähtee taas skerru almuhovo olles Euroopassa. Nå skal vi få høre et musikkinnslag. Elin Koven skal underholde oss med litt vakker musikk. Hun er en samisk musiker fra Karasjok. Hun har deltatt på Sami Grand Prix og også vunnet en gang. Hun er her sammen med musiker Juhani Silvola. Elin har utgitt 2 CD-er. Hun jobber nå med sin 3. CD, og den utgis neste år, og da blir utgitt i hele Europa, og det er litt spesielt. Laudi Levo. Laudi Levo. Parvaivi, kojootnalet nami avudamin, tällä mun välin moftis lavlamanamalla valmur tjauga. Siden det her er en dag vi skal feire på, så har jeg valgt en glad sang. Den heter Valmur tjauga, og på norsk så blir det Lys fra hjertet.
Ja, hui ollu kiihtuu Elini Chapa Suangi hauttas. Tusen takk til Elin for vakker musikk. Ja tal aiku fas min irjamet Saami Allaskola rektor Jelena Posanger muistali Saami avfelatsik pahte aiki visumnek birra. Nå skal vår egen rektor ved Samisk høgskole, Jelena Posanger, fortelle om veivisertiltakets fremtidsvisjoner. Vær så god. Läge bort. Pori holopmot. Starta Challi, saamme tikki obstjäkki, kollegat, väntat ja puokt chuvut min niehtä pokte. Kuelva kenjus tietu sids ja miehtä mäilmi. Täällä statssekretär, sametingsrepresentant, kolleger, og tidligere og nåværende veiviserstudenter, og alle sammen som følger oss her og på nettet fra deres side, og ellers i verden. Jeg hadde en glede å få si noen ord om de samiske veiviserne. Vi er stolt av at dette tiltaket har vært vellykket. Veiviserordningen ble etablert i 2004 av daværende kommunal- og regionalminister Erna Solberg. Og selv om at hun gikk, så vil jeg gjerne benytte anledningen og si at vi er så glad og vi er så takknemlige for at hun kom på denne flotte ideen å etablere denne ordningen. Samisk høgskole er glad for anledningen til å få presentere noen resultater av veivisernes 10-årsarbeid i dag og fremtidsvisjoner. Bakgrunn og formål for prosjektet. Prosjektet ble etablert som prøveprosjekt i 2004 og varte i 3 år. På slutten av prøveperioden ble prosjektet evaluert, og evalueringen ble gjennomført av Statskonsult og konkluderte med at veivisertiltaket hadde gode og positive resultater. På grunnlag av denne evalueringen ble det besluttet at samiske veivisere fra 2007 skulle bli en fast ordning med 3 veivisere. Under Samisk høgskole og daværende kommunal- og regionaldepartementet. Senere ble prosjektet overført til Arbeids- og inkluderingsdepartementet, og nå hører ordningen under Kommunal- og moderniseringsdepartementet. Formålet med veiviserordningen er å formidle kunnskap om samiske forhold til ungdom over hele landet, og slik påvirke ungdoms holdninger til samer. Det er unge samiske veivisere som informerer ikke-samisk ungdom om samisk språk, kultur, samisk samfunnsliv, samt forteller om hvordan det er å være ung same. Informasjonsformidling og personlig kontakt ungdom seg imellom bidrar til å bekjempe uvitenhet, fordommer og diskriminering. Fra starten av og helt til 2013 har prosjektet hatt 3 veiviserstudenter per år. De reiste rundt omkring i Norge og besøkte skoler. De pleide å ha 2-3 informasjonsopplegg om dagen. Noen dager kunne veiviserne møte opp til 5 elevgrupper. Veiviserne pleier å ha ca. 70-80 arbeidsdager per år, og reiser til og fra destinasjonene kommer i tillegg. Ifølge vår erfaring så fungerer møter mellom samiske veivisere og en mindre gruppe elever eller studenter best. Både skolene og veiviserne selv mener at dette er en mer effektiv formidlingsmåte enn å møte en stor gruppe i et stort auditorium. I 2013 gjennomførte prosjektet en undersøkelse blant noen utvalgte skoler som tidligere hadde hatt besøk av samiske veivisere.
De fleste har svart at det interessant å få informasjon om det samiske, direkte fra samiske ungdom, på en personlig måte. Et av svarene fra elever var som følger. Jeg var litt skeptisk før dere kom, men dere overrasket meg positivt. Vi glad for at prosjektet, ordningen fra og med 2013 fikk bevilgning til en 4. veiviserstudent. Til sammen har det blitt 4 veivisere. De reiser i 2 grupper med 2 veivisere i hver gruppe. I turnéperioden har vi nå alltid en gruppe som på reise. Og det betyr at vi har 2 veivisergrupper som reiser vekselvis annenhver uke, og ordningen strekker seg mye lengre og dekker dobbelt så mange steder og målgrupper enn tidligere. Med 4 veivisere innførte vi noe nytt til ordningen. Vi begynte med veiviserinformasjon for norske høgskoler og universiteter. Så før var det skoler, og nå det skoler, høgskoler og universiteter som har lærerutdanningene. Målgruppen der grunnskolelærer og barnehagelærerstudenter. Og etter nærmere 1 år med informasjonsopplegg for lærerutdanningene kan vi trygt si at blant lærerstudentene det et stort behov for informasjon om samisk kultur. Flere og flere høyere utdanningsinstitusjoner tar nå kontakt med samiske veivisere, og vi synes at det positivt at lærerutdanningene over hele Norge har begynt å prioritere tid til informasjon om samiske forhold. Og det viktig fordi i forskriften om rammeplan for grunnskolelærerutdanningen står det følgende. Grunnskolelærerutdanningene skal kvalifisere kandidatene til å ivareta opplæring om samiske forhold og ha kunnskap om samiske barns rett til opplæring i tråd med opplæringsloven og gjeldende læreplanverk for grunnopplæringen. Den nasjonale følgegruppen for lærerutdanningsreformen visste i sin rapport fra 2013 at lærerutdanningsinstitusjoner sliter med å oppfylle dette målet. Samiske veivisere kan være et av flere effektive tiltak som hjelper lærerutdanningsinstitusjonene til å oppfylle det. Og allerede i dag så har vi avtalt veiviserbesøk hos mange institusjoner. Det lærerutdanningene ved Høgskolen i Oslo og Akershus, grunnskolelærerutdanningene ved Høgskolen i Østfold, barnehagelærerutdanningen ved UiT, Norges arktiske universitet, barnehage- og grunnskolelærerutdanningene ved NLA Høgskolen, lærer- og tolkeutdanningen ved Høgskolen i Sør-Trøndelag, barnehagelærerutdanningene på Vestland. Det bare å nevne noen som har allerede i dag gjort en bindende avtale med samiske veiviserne til vinteren 2015. De samiske veiviserne får opplæring, som dere vet, ved Samisk høgskole, og det en studie som pågår hvert år, samisk kultur og samfunnskunnskap, og det på 30 studiepoeng. Studiet på norsk og åpent for alle som ønsker seg kunnskap om samiske forhold, og samtidig ønsker studiepoeng på høgskolenivå. Første halvdel av opplæringen gjennomføres i høstsemesteret i forkant av veivisernes formidlingsturné, og andre halvdel av studiet tas i vårsemesteret og avsluttes med eksamen. Og dette studiet utviklet spesielt for samiske veivisere. Et år som veiviserstudent viktig for samiske ungdom. De lærer formidling og kunsten å stå på en scene. De lærer om samisk historie og om diversitet i samisk kultur og levemåte og samisk språk. De får fortelle om seg selv og livet sitt der de kommer fra. Og de får reflektere og lære om sin samiske identitet, kultur og historie,
Og de får berikende opplevelser ved å besøke mange nye steder i Norge. I tillegg for de internasjonale erfaring. Så ved å besøke FNs permanent forum for Indigenous Issues i New York. Nå kommer det et bilde fra New York her. Altså, der møter de urfolks ungdom fra andre land og verdensdeler og lærer om FNs systemet. Det er viktig at samiske veiviserstudenter representerer forskjellige samiske språk og kulturområder. Vi har hatt veiviserstudenter fra nordsamiske, lulesamiske, bitesamiske og sørsamiske områder. Se på de flotte bilder. Og så, det er berikende også for veiviserne selv, som blir kjent med hverandre på tvers av mange forskjeller. Samiske ungdommer som søker seg til veiviserstudiet er flinke og engasjerte, og det er stor søkning til dette programmet, og Samisk høgskole har egentlig et luksusproblem med å velge 3 og nå 4 veivisere blant mange gode og dyktige kandidater. Samisk høgskole bruker forskjellige sosiale medier aktivt for å annonsere veiviserstudieplasser og for å fortelle om våre erfaringer og reiseplaner. Og i 2014 innførte vi en kafémodell. Det er noe nytt. Og så det har vi gjennomført i Oslo, i Tromsø og på Røros. Dette er et møtested for samer som bor i byer. Der forteller vi om samiske veivisere og om erfaringer fra ordningen. Og det er stor interesse for slike møteplasser som kafémøte er, og vi ønsker å fortsette med denne ordningen. De første årene i prosjektet hadde veiviserne et samarbeid med Infonordra, som var et nettsted for informasjonsformidling til samiske ungdom i hele Norge. Veivisernes nettside var til og med under Infonordra sine nettsider. Og dette var gunstig, fordi Infonordra hadde generell informasjon om samisk kultur, historie og samfunnsliv, som veiviserne kunne vise til da de var på besøk. Dessverre ble Infonordra nedlagt i 2009, og nettsiden for de samiske veiviserne ble flyttet til Samisk høgskole nettside, som der kan man finne informasjon om ja, i hvert fall informasjon på 3 samiske språk. Om ordningen, kontaktinformasjon, linker til sosiale medier, veivisernes årlige reiseruter og så videre. Ja. Sånn. Men vi ser behov for tilleggsinformasjon for skoler og for lærerutdanningene som våre veiviserstudenter kunne vise til. Både prosjektleder og veiviserstudentene får stadig henvendelser fra skolelærere og enkelte elever og elevgrupper. Og det er interessant. Skolelærere pleier å spørre veiviserne om hjelp til å finne bøker om samer og samiske forhold som kan brukes som pensum. Og det hender at vi får tilsendt ønskede temaer som er identiske, kopiert fra læreplanmål som veiviserne bes å forelese seg om. Veiviserstudentene får ofte forespørsler via Facebook fra elevgrupper som ber om hjelp med sine skoleoppgaver om samisk tematikk. Og dette viser til at veiviserordningen er blitt kjent, at man lett finner oss på nettet og i sosiale medier, og at det er behov for mer informasjon og veiledning. Vi vil imidlertid presisere at formidling via samiske veivisere skal ikke erstatte den obligatoriske opplæringen om samer og samisk kultur, som er en ordinær del av læreplanene på skolen.
Samiske veivisere har gjennom flere år hatt samarbeid med KALDO, som internasjonalt senter for urfolksrettigheter, som lokalisert i Kautokeino. Sånn. Hvordan kommer det inn på den? Sånn, tror jeg. Ja. Og i mange år brukte våre veivisere et informasjonshefte og DVD vi samer en introduksjon om samiske forhold i Norge som KALDO, som ble laget av KALDO. Dette var bra og ettertraktet materiell, men siden det ikke oppdatert på en stund, så har vi valgt å ikke bruke det lenger. Og KALDOs informasjonshefte nå under oppdatering og kan brukes i fremtid. Men denne informasjonen ikke tilpasset veivisernes målgruppe. Veivisere pleier å vise til nettsidene som hører under Sametingene i Norge og Sverige. Vi kunne gjerne vise til Sametinget i Finland, men naturligvis det finsk som brukes som formidlingsspråk i tillegg til samisk. Men alle disse nettsider ikke tilpasset skolen eller lærerutdanningene. Og vårt naboland Sverige har gode erfaringer med informasjonsopplegg om samiske forhold. Sverige har utviklet et nettsted, Samisk informasjonssentrum, som ligger under Sametinget i Sverige. Våre samiske veivisere viser til denne nettsiden og dette nettstedet, selv om det på svensk og fokuserer på samiske forhold i Sverige. Og dessuten kan det ikke garanteres at informasjon på dette nettstedet kvalitetssikret eller oppdatert. Og vi mener at det behov for et informasjonsnettsted også i Norge. I prosjektets evalueringsrapport det en anbefaling som lyder: tiltaket bør kombineres med mer og bedre informasjons- og undervisningsmateriell. Og dette ser vi som en nødvendig komponent i informasjonsformidlingen i fremtiden. Framtidsvisjoner. Med 4 veivisere fra og med 2013 ordningen sterkere og kan dekke samfunnets behov for informasjon dobbelt så godt som vi gjorde tidligere. Samtidig må vi innse at vi sårbare med bare 2 studenter i hver gruppe. Hvis en av 2 blir syk eller forhindret fra å reise, blir reisen en ganske stor belastning for den som igjen i gruppen, eller i verste fall så må reisen avlyses eller utsettes. Og dette en stor risikofaktor som vi har identifisert. Og vi ser at interessen for besøk av samiske veivisere øker fra år til år. Og etter at høyere utdanningsinstitusjoner har oppdaget oss, har vi blitt etterspurt i enda større grad. Og vi glad for økende interesse for veiviserordningen og ønsker at utviklingen ikke stopper der. Og tenker vi at kanskje en 5. veiviserstudent kunne være å øke veivisernes innsats og redusere risikoen ved sykdom eller andre hindringer. Men det viktigste at, som ble vist i evalueringsrapport fra 2007, så nevnes det også at veiviserprosjektet, eller ordningen, bare en av flere tiltak som staten har ansvar for når det gjelder kunnskap og holdninger til det samiske. Veiviserne kan derfor ses som del av større satsing, der læremateriell, samisk innhold i lærerutdanningene og læreplaner bør inngå. Veiviserbesøk skal ikke erstatte opplæring om det samiske på skolen, i høgskolen eller på universitetet. I stedet bør personlig informasjon gitt av samiske veiviserne kombineres med andre tiltak ved skolene eller høyere utdanningsinstitusjoner. Derfor mener vi at det behov for veiviserinfoportal som kan knyttes til veiviserordningen, og som tilpasset lærerplanene på grunn- og videregående skole og ved lærerutdanningsinstitusjoner. Et av mulige tiltak kan være å utvikle veiviserordningen til et veiviserinformasjonssenter.
hvor man kan lett finne informasjon om samiske forhold, som tilpasset grunnskole, videregående skole og lærerutdanningene. Vi ser et stort potensial i utvikling av et veiviset infoportal, som kan presentere og oppdatere informasjon om samiske språk, kultur, samiske barn, ungdom og ellers om det samiske samfunnet. Samiske veivisere kunne, både i forkant av veiviserbesøk og som oppfølging av det, få i stand et tettere samarbeid med skoler og lærerutdanninger, med tanke på informasjon. Per i dag har vi hverken infrastruktur eller mulighet til det. Det trenges en informasjonsnettside og infomateriell som veiviserne kunne vise til. Og vi kan gjerne se for oss at Veiviser Infosenter kunne tilby veiledning for skole, høgskole og universitetslærere. Samisk høgskole har allerede per i dag en samisk læremiddelportal som heter oftas.no. Jeg prøver å gå dit. Og det en samisk læremiddeltjeneste på 3 offisielle samiske språk, og tilpasset til element til samiske skoler og barnehager, ikke til alle i Norge. Og der finner man informasjon om samiske læremidler og kan låne disse via nettet og så videre. Og nettstedets tekniske løsninger og erfaringer med læremiddelportal kan gi en synergieffekt med tanke på utvikling av et infosenter for samiske veivisere. Vi vet at vår veiviserordning har inspirert både Sverige og Finland, som har begynt å tenke på å etablere lignende veiviserprosjekter på svensk og finsk side. Men vi kan jo trygt si at med 10 års erfaring har vi i Norge kommet mye lengre på dette feltet enn våre naboland. Og vi har visjoner for å gjøre vårt arbeid synlig i enda større grad. Veivisernes arbeid rettet først og fremst mot ikke-samisk ungdom i Norge. Vi har en visjon om at veiviserordningen i fremtiden vil bli utvidet til et veiviserinfosenter, som kan tilby både personlige veiviserbesøk og nettbasert informasjon og veiledning om samisk kultur, språk og samfunnsliv. Og vi håper at i løpet av de neste 10 år vil vårt arbeid gi enda flere samiske ungdommer mulighet til å lære og å formidle. Vi håper at vi med det bidrar til å redusere negative holdninger, diskriminering og mobbing, og at mangfold i stedet vil bli sett på som en berikelse. Og med dette vil jeg ønske alle veivisere og lykke til med dagen. Og den siste sliden kunne jeg ikke vise dessverre, og det det fineste bildet jeg vet fra veiviserordningen. Og kan du være så snill hjelpe for å vise det? Og det veivisere fra, hvis jeg ikke tar helt feil, hjelp meg, dere kjenner dem. Det der. Om det 2008. Nei, men så ikke den helt sist. Ja, det var ikke meningen å gå gjennom hele PowerPoint-presentasjonen på nytt, men ja, men gratulerer med dagen, kjære veivisere og alle sammen. Mahmial. Niin, Joo, huilu kiihtuu Saamialaisskolen rektori Jelena Poshangeri. Tusen takk til rektor Jelena Poshanger. Talmis alkaa talmispoddu.
missä täällä 3 kvarta poralanpoddu luncha. Ja luncha tällä online jaskos mieske tjotsuimme taas olkopäältä. Ja poralanpoddussa tamaittai poddu streamimis. No että mutta täivä fast taas 3 kvarta kähtsän. No että tällä huitehaalassa mi lähtaas aikki ja tällä no paljon kuin logivaille päällä. Logivaille päällä 3. No että missä hui tjauka aikeplaanomaittain. No että Mikael sier at vi har lunsj nå, men først så må vi jo gi Jelena presang. Som Ja. Gihto. Vi har nå en pause på 45 minutter, og da serveres det lunsj i lokalet ut her. Det blir også pause i streamingen. Programmet og streamingen begynner igjen 2:55. Og det er veldig viktig at vi er her i tide, for vi har ganske stramt tidstabell, så vi må alle være her da. Vi ses senere. Hei fast puhkaje ja puhdes pahtin fast rohtaluotta. Velkommen tilbake til seminaret. Ja nu mi jatki fast programmai. Ja där aikuges Ketil Lennart Hansen käsa tahtigrada servoda medisinas logaltallat. Sonne tutkan välähämi arktalas alkalmuki harrai entälis saami harrai. Nå skal vi høre Ketil Lennart Hansen, som har en doktorgrad i samfunnsmedisin. Han skal holde et innlegg. Han har forsket på diskriminering blant arktiske urfolk, og da rettet spesielt fokus på samer. Hei fast puhkaje ja puhdes pahtin fast rohtaluotta. Velkommen tilbake til seminaret. Ja nu mi jatki fast Kjære alle programmai. sammen, og Ja där de aikuges samiske Ketil Lennart Hansen veiviserne, käsa og alle dere tahtigrada andre som servoda er til stede her medisinas i dag. logaltallat. Det er jo en stor ære å Sånn bli at du invitert kan til å være med være på med jubileet til de Arktalas samiske veiviserne. alkalmuki harrai Jeg skulle håpe når entälis jeg begynte saami på skolen i 82 at den ordningen fantes da. Nå skal vi høre For Ketil Lennart jeg Hansen, hørte som har en ingenting om samer eller samisk kultur, hverken i grunnskole eller videregående skole på Norges største øy, Hinnøya, der jeg vokste opp. Heldigvis så finnes ordninger i dag, og min sønn som er 13 år, han vil forhåpentligvis på besøk av de samiske veiviserne om 3 år, når de er på besøk i Tromsø på videregående skole. Så det er kjempeflott. Jeg har lånt et bilde fra Samisk høgskole og de samiske veiviserne, og det er jo hun Sara, han Jon Krister og Yvonne Marie og Anne Berit, så vi kan jo kanskje starte med å gi dem en applaus. Det er jo litt artig å høre at statsministeren forteller at hun tar et personlig ansvar for denne ordningen, at det var noe som kom ut fra ting som hun jobbet med når hun var statssekretær. Nå vet jeg ikke om jeg står her i dag, men første gang jeg var i Oslo, det må jeg nesten fortelle Høyre-folk, så var jeg 15 år, det var i 1990, og jeg var på et seminar i Unge Høyre. Det er faktisk det, jeg har bare vært politisk aktiv og i et parti 1 år, så når jeg var 16 år så meldte jeg meg ut. Det kan jeg ikke helt forklare hvorfor, men det var i hvert fall første gang jeg var i Oslo da. Og jeg har bare vært 1 dag med de samiske veiviserne, så jeg har veldig tynt grunnlag for å stå her frem i dag og si noe om de samiske veiviserne. Det var 9. januar i 2012. Da var jeg på besøk hos FAD og var med på opplæring av den dagen, så det var en veldig fin dag. Når det gjelder samisk, så er familie veldig viktig. Jeg har skrevet en artikkel som snart kommer nå om samiske verdier, der jeg ser på
hvordan forhold mellom de tradisjonelle og de moderne verdiene, og kontakt med natur og marginalisering. Og ut ifra den undersøkelsen så skårer jo samer veldig høyt på familieverdier. Og her har jeg tatt med noen familiebilder, så det er jo litt viktig å si noe om det. Det første bildet her oppe, det er fra 1897, det er fra Kanstadfjorden på Hinnøya. Og på det bildet der så kan man se bestemora mi, Inger Anna Andersen Svonni. Da var hun 3 år. På det neste bildet så er jeg fra 1932, det er tatt nesten på samme plass, noen få kilometer ifra. Der ser man mora mi som 3-åring, 1932. Kan man se at det kanskje har skjedd en fornorskning i området, fordi samiske klærne har forsvunnet. Og det siste bildet, det er min sønn, da, Hans Christian, i 2004, da var han 3 år. Så dette er 3 generasjoner med 3-åringer. Og min familie driver da med reindrift på Hinnøya. Da. Så det var litt om min samiske tilknytning. Som statsministeren sa, så er jo kunnskap viktig for å bekjempe fordommer. Og det er det jeg har jobbet med de siste 10 årene. Når de første samiske veiviserne startet, så begynte jeg å jobbe på Senter for samisk helseforskning på Universitetet i Tromsø. Og jeg har jobbet med diskriminering og helse, og jeg jobber mest med voksenhelse da, ikke veldig mye med ungdom da. Men jeg skal i dag snakke litt om helse og levekår for samisk ungdom og det vi vet. Jeg skal si litt om helsestatus, litt om kjønnsskiller, litt om hverdagsdiskriminering. Og så må jeg jo si noe, har det skjedd noe positiv utvikling de siste 10 årene, mens vi har hatt ordninger med samiske veivisere. Så jeg skal prøve å avslutte foredraget mitt med det da. Og hvordan står det til med helsestatusen til samisk ungdom? Hvis vi ser rundt i dette rommet, så ser det ut som det er helt flott og helt perfekt, og helt fint. Og hva vet vi egentlig fra forskning? Sammenlignet med situasjonen for de fleste urfolk i verden, rundt omkring i det sirkumpolare området, så har jo samisk ungdom veldig god helse og veldig gode levekår, og har mye mindre problemer enn blant annet urbefolkningen som bor på Grønland, og i Kanada og Alaska. Og ikke minst samene på russisk side da. Det gjelder mange levekårsparametre. Og hva skyldes dette? Jo, det skyldes jo at vi har hatt gode velferdsordninger innenfor blant annet utdanningssektor og helsevesen, og en sterk nasjonal satsing både på barn og ungdom etter 2. verdenskrig. Hvis vi spesielt ser på samisk ungdoms helse, så finnes det egentlig lite forskjeller som er oppdaget. For å være helt ærlig, så er det jo gjort egentlig litt for lite forskning når det gjelder barn og samisk ungdom i Norge. Det er gjort faktisk mest forskning på voksne, så det er faktisk mye som gjenstår. Den forskningen som er gjort på samisk ungdom startet på 90-tallet, så den har ikke vært pådrevet mer enn i sånn cirka 20 år. Og det meste er gjort innenfor psykisk helse. Det vi vet om de samiske områdene, eller de samiske kjerneområdene i dag, det er jo at befolkningen er jo blitt eldre i de her områdene. Og det fødes færre barn og unge. Denne utviklingen har snudd litt grann da, men det er egentlig et dårlig bilde for eksempel på at vi har en lavere andel med barn og unge i Indre Finnmark enn resten av landet. Så det er en uheldig utvikling for fremtiden. Og hva vet vi om helsa, den fysiske og psykiske helsa til samisk ungdom? I en stor ungdomsundersøkelse som ble foretatt i Tromsø, som heter Ung i Nord, jeg var med på innsamlinga for ca. 15 år siden, da vet vi at det er ikke noe forskjell på psykisk helse blant samer og nordmenn. Det man kan si i denne undersøkelsen, det er at vi har kanskje ikke gode nok data på hvem som er samer og nordmenn. Og det har jo utviklet seg litt i den senere tid på hvordan man behandler hvem er den samiske ungdommen, og hvem er den majoritetsungdommen. Så det kan være kritiske faktorer i forhold til den forskningen om hvem som er i de forskjellige gruppene da.
Andre ting vi vet når det gjelder sånn helsefremmende faktorer for samiske barn og ungdom, det jo at sosialt nettverk veldig viktig. Velfungerende venner og familie, som også gjelder for alle andre, men det å bo i miljøer med sterk samisk kultur, og at du har venner og familie rundt deg som satser på det samiske, veldig viktig. Vi vet også at samisk religion har vært beskyttende mot for eksempel rus, og det ser man spesielt i Indre Finnmark, der vi har mindre alkoholbruk blant samiske kvinner. Der det faktisk sånn at det samene som bor i Nordland som drikker mest fra denne undersøkelsen på 90-tallet. Og så var det bedre i Finnmark enn det var i Troms. Så egentlig sammenlignet med urfolk i andre land, så har samiske barn og ungdom det veldig godt i Norge. Vi har klart å redusere gapet mellom det norske og det samiske. Det har ført til mye godt. Man kan for eksempel se på psykiske problemer blant urfolk i Australia. Der rapporterer 32% at de har problemer mot 9% i Norge. Hva andre ting vet vi om samisk ungdom? Vi vet at samisk ungdom bruker helsetjenestene cirka like mye som majoritetsungdom. Vi vet også at samisk ungdom som bor i kyststrøk går oftere til legen enn norsk ungdom, og det kan jo indikere større sykelighet. Vi vet at marginalisert samisk ungdom oppsøker psykolog mindre enn tospråkelig og ungdom som har god kompetanse i både det norske og det samiske. Alkohol, så viser jo forskning at samisk ungdom drikker mindre fra ungdomsundersøkelsen. Og dette gjelder egentlig begge kjønn, men spesielt for jenter da. Og forklaringen, det har jeg jo allerede vært inne på før, og det kan være knyttet til religion og synet på rusmidler innenfor lesbianismen. Ja, en annen ting som er forsket en del på når det gjelder sammen, er jo selvmordsrat. Det viser han. Og vi vet jo at det har vært andre selvmordsbølger til stede her i dag, både i Finnmark og i sørsamisk område, på forskjellige tidssamiske. Og de tall som sier noe om dette, han sier jo at samisk ungdom har en moderat forekomst av selvmord. Den undersøkelsen som er gjort av Anne Silviken, psykolog i Karasjok på Sangs, og tallene der sier at 19 per 100 000 i den samiske ungdomsbefolkningen tar livet av seg, mot 13 i den norske, altså 13 per 100 000. Så det er høyere, men det er ikke så alvorlig som vi for eksempel ser på forskjellige der det er over 400. Men likevel så er det bekymrende. Vi vet at Finnmark ligger på topp når det gjelder selvmordstanker blant ungdom og unge voksne, og særlig gutter under 24 år. Så det er viktige ting å ta tak i. Og tallene der sier at 19 per 100 000. Andre ting så er det jo at vi vet at det er mer vold og overgrep i Finnmark, og det har jo nettopp vært i media om voldsstatistikken, som er spesielt blant ungdom. Og jeg har en psykiater som jobber her i Oslo, som ser på vold i nære relasjoner. Men likevel, i tilfelle er det den samiske, så vi vet at Finnmark ligger på topp, og i hennes forskning så har vi funnet at samer under 24 år opplever faktisk mer vold i nære relasjoner i barndommen. Dette er ting som kommer nå til våren ut av. Så jeg kan ikke egentlig si så veldig mye mer om. Men det er skiller, og det kan være knyttet til forskjellige kulturelle ting da, i den samiske kulturen, som ikke skal gå noe spesielt inn på. Samisk ungdom rapporterer egentlig veldig god helse, sånn selvrapportering som er sånn godt mål på helse. Og den rapporteringen er for eksempel mye bedre enn det urbefolkning på Grønland rapporterer. Så egentlig så tegner dette et ganske positivt bilde av helsestatusen blant samisk ungdom. Foruten at den samiske kulturen har spesielle utfordringer når det gjelder for eksempel stress innenfor tradisjonelle næringer og fremtidsutsikter og andre utfordringer.
Jeg skal si litt om en ting som jeg synes er viktig, og det er jo tallene som vi har om videregående opplæring. Det er jo sånn at i det samiske befolkningen er det tydelige kjønnsskiller i utdanningsnivå og yrkesvalg. Mange unge samiske kvinner tar høyere utdanning når det gjelder ungdom. Og vi vet blant den voksen samiske befolkningen, så er det kvinner som fer til nærmeste by og tar utdanning og kommer tilbake og opptar gode jobber. Selvfølgelig er det noen samiske gutter som også klarer det. Ja. Men statistikken viser at det er kvinnene som gjør det bra i utdanning. Og samiske kvinner i en del av de samiske kjerneområdene har høyere utdanning enn majoritetskvinnene. Spesielt Kautokeino og Karasjok. Blant samiske menn er det relativt vanlig med lite utdanning utover grunnskole, og det er et stort problem med frafall for videregående utdanning. Mange samiske menn innenfor samiske områder arbeider i stor grad i primærnæring, og det kan utsette dem for arbeidsledighet og sosiale problemer som følge av omstillingsprosesser i både fiskeri, jordbruk og reindrift. Nå har jeg tatt med en liten tabell her som jeg har vel laget den selv, tror jeg. Jeg husker ikke helt, men jeg har hentet den fra samisk statistikk da. Og det viser egentlig frafall i videregående skole på de som begynte i 2005, og fulgte opp i 5 år til 2010. Og hvis vi ser på det blå, så er det altså de som fullførte på normert tid. Og her ser vi jo at det er kvinner i SN-området som er mest vellykket når det gjelder å fullføre på normert tid. Opp mot 70% har fullført på normert tid. 83% har fullført innen 5 år. Mot da 68% blant guttene da i SN-området. Det som er mest bekymrende er jo at frafallet i yrkesfag er størst. Og dette er da allmennfag, og dette er yrkesfag. Når det gjelder yrkesfag, så er det 44,3% som har sluttet i 2010 ut av de som begynte i 2005 ut av guttene. Og det er jo dramatiske tall. Ja. Og det å falle fra for videregående skole kan ha store konsekvenser senere i livet, ved at man har vanskeligheter med å skaffe seg arbeid og dårligere omstillingsevne i et omskiftende arbeidsliv. At mange samiske gutter slutter kan også ha en mulig fattigdomsfelle og en fare for uføretrygd da. Skal vi se. Nå jobber han. Der kom han. Så skal jeg si litt om de tingene som jeg egentlig har jobbet mest med de siste 10 årene, og det er diskriminering og helse. Og dette er et bilde fra Vri Kofte-aksjonen i Tromsø da, i 2011, november da. Og alle var jo overrasket over den samehetsen som blusset opp i debatten om innlemmelse av Tromsø kommune i det samiske språkforvaltningsområdet. Og det er jo folk her som sitter i salen som har jobbet med dette i ettertid og fått det i havn da. Men i den perioden så sa jo blant annet tidligere biskop Per Oskar Kjølås at det var rasistiske undertoner i debatten om samisk språkforvaltning i Tromsø. Og det begrunnet han med at det samiske ble hengt ut nærmest sett på som en plage. Det var jo hundrevis av avisinnlegg, og både Tromsø og Nordlys hadde jo liten sensur på hva som ble lagt ut på nettet, og lærte litt ut av denne debatten da. Og unge folk på 20 år og yngre enn det kunne si det samme som folk som var 80 år. Akkurat de samme uttalelsene om det samiske. Og i den saken engasjerte jeg meg jo litt i forhold til opplæring av blant annet Høyre-folk. Jens Jan Hjort var på skolebenken da, og vi hadde hele kommunestyret faktisk, og vi hadde opplæring om det samiske. Og dere vet jo at det har ført til en intensjonsavtale mellom Sametinget og Troms kommune, så det var en veldig, veldig bra utvikling der.
En ting som var beklagelig i denne perioden, da, i 2011 spesielt, det var jo at det kom fram at samiske barn i Tromsø i løpet av språkdebatten ble mobbet og utsatt for fysisk vold på skolen. Så det var flere tilfeller som da ble rapportert om det, så det var veldig tragisk. Og dette jo noe som går igjen mange steder i Nord-Norge og ellers i landet når det samiske blir tatt opp, at det vekker voldsomme diskusjoner, det samiske. Det jeg jobber mest med, det etnisk diskriminering og helse blant samene. Og det har jeg jo faktisk tatt doktorgrad i og snart ferdig med en postdoc i. Og tall viser jo at både samisk ungdom og voksne samer i Norge opplever ganske mye etnisk diskriminering i forhold til majoritetsbefolkningen. Faktisk det jo sånn at den samiske befolkningen rapporterer selv at de opplever 10 ganger mer etnisk diskriminering enn majoritetsnordmenn. I den første undersøkelsen min så fant jeg jo at det faktisk var samisk menn som rapporterte mest diskriminering. 4 av 10 samer i 24 kommuner fra Trøndelag og oppover rapporterte å ha blitt diskriminert. Altså 40% av de menn fra 36 til 79 år, mens 30% av de samiske kvinnene rapporterte diskriminering. Og hvis man la det sammen, så fikk man 36%, og det en tall brukt veldig ofte. Så 36% av den samiske befolkningen hadde opplevd diskriminering i løpet av livet sitt, mot kun 3,5% av den majoritetsbefolkningen. Så dette var jo enorme tall. Hvor var det de opplevde diskriminering henne? Jo, de opplevde det på skolen. Mange sa at de hadde opplevd det blant de eldste sa de at de hadde opplevd når de hadde gått på internatskole og på vanlig grunnskole, eller realskole. De opplevde det i dag i arbeidslivet, de opplevde det i lokalsamfunnet. Samer sa faktisk at de opplevde det mer i lokalsamfunnet enn i arbeidslivet enn kvener, for eksempel. I møte med det offentlige, i forbindelse med jobbsøking, når de var ute på butikken, restaurantbesøk. Og i den siste undersøkelsen vår fra 2012, så sier flere unge samer fra 18 år til 36 at de opplevde det på nettet. I kommentarfeltene og annen hetsing, kan du si, som faktisk blitt en ny arena for mobbing. Så dette jo ganske dramatiske tall. Og grunnlaget for de her tallene, det Saminor-undersøkelsen som Senter for samisk helseforskning har gjort. Det gjort i 24 kommuner, og i den første undersøkelsen hadde vi 12 265 personer. I oppfølgingsstudien hadde vi 11 600 personer. Og når vi gjorde oppfølgingen i 2012, så sendte vi ut spørreskjema til 25 kommuner i Nord-Norge og Trøndelagsfylkene, der vi antok at det bodde mye samer ute fra folketellingen i 1970. Og jeg var telefonvakt det første halvåret på det. Og jeg fikk ganske masse rasistiske telefoner, der folk ringte og kjeftet meg opp for at hvordan i all verden vi kunne sende dette spørreskjemaet til de, for de var i alle fall ikke samer. Og det var mange stygge ting. Det var folk som skrev på spørreskjemaet med sprittusj og sendte tilbake. Jeg ikke noe jævla samejævel, og enda styggere ting, som også var kvinnediskriminerende, så jeg ikke egentlig kan si i dag, men det var egentlig ganske mye røre i det der. Så det som skjedde, det var at vi måtte tone ned det samiske på neste utsendelsen og ta bort Saminor-logoen, for den rørte noe i folk, i en god del av befolkningen i alle fall. Som gjorde et forferdelig utslag, kan du si, som var overraskende for oss, kan du si. Mobbing og diskriminering på etnisk grunnlag har betydelige helsemessige konsekvenser. Det jo det jeg jobber mest med nå i det siste, å se på hva slags konsekvenser har diskriminering. For de som blir diskriminert ofte, altså kanskje hver dag eller hver uke,
så fører det til at de får et høyere stressnivå. Og angst- og depresjonssymptomene er ganske sterkt på de som blir diskriminert ofte. De som er diskriminert opplever også sin egen helse som dårligere. Et av de siste funnene våre er jo at blant samiske menn som bor på kysten, så er det 2 ganger større sjanse for at du har hatt hjerte-karsykdom, som er selvfølgelig koblet opp mot stress, samme som opplever diskriminering over lang tid. Dette må jo skje over en tid før det utvikler seg. Så det er ikke nødvendigvis at det skjer når du er ungdom, men når du kanskje blir mer voksen. Det er også mer diabetes blant de som er diskriminert. Det vises også i andre urbefolkningsstudier. Har også funnet at folk som er diskriminert og bor på kysten går oftere til fastlegen sin, og det er jo en indikasjon på mer sykelighet blant de som opplever krenkelser. En positiv ting som vi finner, det er jo at sterk samisk identitetstilknytning, det vil si at du for eksempel bor med samer rundt deg, kan snakke med samer daglig, har en modererende, altså en beskyttende effekt på denne negative påkjenningen som diskrimineringen er. Så det modererer det da. Så det å kan snakke med andre samer til daglig, og at ting rundt deg er bra, sånn som det ikke var i Troms i 2011, når debattene var på det verste, som også gikk utover ungdom, det er ikke gunstig. Jeg skal prøve å gå over til noe positivt. Jeg fikk jo egentlig beskjed at jeg skulle være veldig positiv i dag, så det har jeg jo prøvd. Det er ikke så lett når man jobber med det jeg gjør da. Men er det noen positive tegn på utviklingen de siste 10 årene som man kan på en måte knytte til de samiske veiviserne? Og en del av det er 2 ungdomsundersøkelser som er gjort, og de er gjort av Siv Kvernmo. Så jeg måtte ringe til henne i går og høre om jeg kunne få noen tips hos henne da. Og hun sa at det fremste funnet, det er jo at det har vært en sterk styrking av samisk identitet på kystområdene, faktisk de 10-15 siste årene. Man ser at identiteten er blitt styrket på de her spørreskjemaene til de som bor på kysten. Og det her utslagene er veldig store på kystområdene. Det er ingen forskjell på innlandsområdet og sørsamisk område i undersøkelsen, men på kysten, i Nordland, Troms og Finnmark, der er det spesielt utslag da. Så det vil jo si at utviklingen av samisk identitet blant samisk ungdom de siste 10 årene har styrket seg dramatisk i de her områdene. Og det er jo en veldig fin og positiv utvikling. Så det er egentlig det jeg kan si om det da. Og nå tror jeg brukt opp tiden min også. Så da avslutter jeg der, og så håper jeg det blir en fin feiring utover dagen i dag for de samiske veiviserne. Har du gitt du, Kjetil? Tunne meile skankers. Ja, vi har en liten gave til Kjetil også, så tusen takk skal du ha. Ja. Modellen sama gili da. Ja, det var du. Dalego Elinor Marita Joma, muikli hedse ofløs jagibirra. Sonli Wosters ofløs jahus ofløs. Idali jagi skole jagi koktua njalle, koktua rihta. Nå skal vi høre Elinor Marita Joma fortelle sine erfaringer som veiviser. Hun var i det første veiviserkullet, altså i skoleåret 2004-2005. Ordet er ditt. Legger på det. Jengehto, tusen takk. Kjære og gratulerer til oss med jubileet. Det er en stor ære og en glede for meg å få lov å holde et innlegg på dette jubileet. Og i dag så kjenner jeg meg veldig stolt.
Jeg vil først benytte anledningen til å takke til alle dere veiviserne som har brukt 1 år av livet deres på å reise rundt og spre kunnskap og informasjon til andre ungdommer. Ikke minst så vil jeg få takke statsminister Erna Solberg for at hun kom på denne ideen og opprettet denne veiviserordningen. Jeg tør påstå at det er kanskje noe av det mest fornuftige hun har gjort i sin periode som kommunal- og regionalminister. For vi kan konstatere i dag at dette har vært veldig vellykket. Så må jeg også takke Samisk høgskole for at dere hele tiden utvikler og styrker prosjektet. Det er kjempebra. Jeg er veldig takknemlig for at dette gikk ifra å være et prosjekt til en fast ordning, og at det også nå har blitt utvidet fra 3 til 4 veivisere. Og jeg håper selvsagt at det blir enda flere. For dessverre så er det fortsatt sånn at det er et enormt stort behov for å formidle kunnskap om oss samer og samiske forhold på de norske skolene. Da jeg startet som veiviser for 10 år siden, så var lite eller ingenting utarbeidet i prosjektet. Så jeg, Ante og Inga, vi fikk en liten baby som vi fikk være med å forme, og den babyen har nå vært i 10 år. Og det var ikke bare den gangen, for hva var det vi mente var viktig å formidle? Hva var det vi ville at ungdommene i Norge skulle få vite? Vi brukte egentlig ganske mye tid på å snakke om dette her i forhold til både hvordan vi skal formidle, men også ikke minst hva vi skal formidle. Og det også hva vi ville at elevene skulle sitte igjen med etter at vi har vært på besøk. Men vi var også litt der, vi visste at det var liten kunnskap, men vi var veldig der og så, hva vet de egentlig? Men vi tok utgangspunkt i at de kan ingenting, og så jobbet vi derifra. Vi brukte litt over et halvt år, tror jeg, på det her, før vi endelig var klar til å reise ut. Og den gangen også bestemte vi oss for at dette her må jo markeres, at nå er vi endelig i gang på ordentlig. Og det var jo, som statsministeren sa her tidligere også, vi hadde en kick-off her i Oslo. Og den gangen også synes vi det var viktig at hun var til stede og åpnet det her. Vi fikk den gangen veldig mye oppmerksomhet rundt det. Så det var tydeligvis noe som storsamfunnet så på som positivt. For vi fikk oppslag både i VG, vi var NRK, vi var på TV 2. Generelt veldig mye medieoppmerksomhet. Og det tror jeg også var med til å bevisstgjøre veldig mange som kunne benytte seg av denne ordningen her. Så har det jo gått 10 år da, og mye har skjedd siden den gangen. Og for noen år siden, når noen av oss veiviserne begynte å snakke om at det faktisk snart er 10 år siden dette ble opprettet, så tenkte vi at dette må jo markeres. Vi må ha et stort jubileum, og det må være i Oslo, og Erna må komme på det jubileet. Så jeg og Ante, som for øvrig har helse så mye til dere, han hadde dessverre ikke anledning til å være her. Vi sa at nå må vi må sette i gang det her, for det tar tid å planlegge. Og jeg snakket også mye med Bjørn Olav i departementet og sa at dette her må du fikse. Og
da visste vi jo ikke at hun som skapte dette prosjektet ble statsminister. Og når hun da ble statsminister, så var veldig mange som mente at det var veldig urealistisk at hun skulle komme. Risten og vi snakket med henne, og hun sa at nei, vet du, det blir nok vanskelig. Men så vi må jo prøve. Og så, det prøver ikke vi, så kommer jeg jo i hvert fall ikke. Og som den gangen som nå, så fikk vi det som vi ville. Vi fikk et flott jubileum, og vi fikk også statsministeren her, og det er jeg veldig, veldig takknemlig for. Men den gangen da vi reiste rundt, så gjorde vi oss noen erfaringer. Og jeg tror nok også at vi nå 10 år etterpå kan si at de 4 som nå skal legge ut på veien vil dele sikkert mye av de erfaringene som vi gjorde oss da. Vi merket veldig fort at det var veldig liten kunnskap, og jo lenger sør i landet vi kom, så var det kanskje enda større mangel på kunnskapen. Men samtidig så var det også i de områdene hvor vi egentlig fikk best kontakt, eller de var i hvert fall mest åpne til å både stille spørsmål og til å delta i diskusjonene med oss. Jo lenger nord vi kom, jo mer utfordrende ble det faktisk å møte de her elevene. Der opplevde vi også mye mer fordommer, og spørsmålsstillingene var veldig annerledes også. Jo lenger nord vi kom, så var spørsmålene mer rettet imot rettigheter og sånne ting, mens jo lenger sør i landet vi kom, var det mer sånn merkelige spørsmål, kan jeg vel kalle det. Vi sa jo alltid at ingen spørsmål er for dum, og det tok de til seg, så de var veldig åpne og spurte veldig. For å gi noen eksempler, de spørsmålene som sitter igjen veldig sterkt, det er blant annet eller vi hadde sånn når vi kom på skole, så visste vi alltid på kartet hvor vi kom ifra. Vi fikk dem også ofte til å definere liksom, hva de så på som en same, så tegnet vi til dem. Og når vi har tegnet alt det der, så kunne vi sette en firkant rundt og lage et postkort av det. For det var jo ofte regn og solnedgang og vidda og kofta og sånn. Så det ble et veldig flott postkort. Så da jeg hadde presentert meg og viser på kartet at jeg er fra Røyrvik i Nord-Trøndelag, hvorpå jeg senere ut i innlegget vårt får spørsmål om hvordan myntenhet samene har. Og da kunne ikke noe annet enn å svare at i Trøndelag så har vi dollar. Men vi fikk også spørsmål om vi fikk lov til å spise Grandiosa, eller om vi bare kunne ete joikakaka. Om samene hadde egne kloster. Sånn at herre var jo ganske tidlig, så at vi tenkte jo at ok, det her er kunnskapsnivået til de norske elevene. Men så kommer vi da på Oslo katedralskole, og vi står der og de er veldig aktive med i debatten, og sånn når vi står og snakker om samisk språk, hvor det er en elev som rekker opp hånda og så sier det, du, unnskyld, det kasuset deres lokativ, er det beslektet med ablativ i latin? Og jeg ante stod og så på hverandre og bare, shit! Hva svarer vi nå? Og da skjønte vi at ok, kunnskapsnivået er kanskje høyere, i hvert fall enkelte plasser i landet. Men i hvert fall, vi konstaterte jo det at dette prosjektet har kommet for å bli, og derfor så var det veldig gledelig når det gikk ifra å bli et prosjekt til en permanent ordning. Men så er jo, hva har på en måte Veiviseråret betydd for meg personlig? Og jeg har tenkt på det og funnet ut at det har betydd enormt mye. Jeg kjenner fortsatt en sånn her stolthet over å ha vært veiviser. Og jeg er alltid like spent hver sommer for å se hvordan nye veivisere som blir utnevnt.
Og følger selvfølgelig med på de veiviserne som reiser rundt. Og det litt sånn her at jeg tenker på, vi faktisk ikke så mange. Vi 35 stykker nå som har en ting til felles. Det faktisk ingen andre som kan forstå heller hva vi har vært med på. Sånn at vi blir som en stor, liten familie med noe som bare vi har til felles. Men det ikke noen tvil om at det her har preget meg. For året etter jeg var veiviser, så begynte jeg på en masterutdanning i sosial- og samfunnspsykologi. Og da valgte jeg å skrive en masteroppgave nettopp på bakgrunn av veiviserprosjektet. Som da gikk ut på videregående elever sin kunnskap og forståelse av samisk kultur. Og det som jeg raskt oppdaget og fikk bekreftet, var jo det jeg egentlig allerede visste, at det veldig lite kunnskap. Men at de har en forståelse, og i områder hvor det samiske nært, så opplever de det likevel som fjernt. De har på en måte samiske rundt seg, men de har ikke noe kunnskap om det. En av informantene beskrev, synes jeg egentlig det her veldig godt, når jeg spurte om hvordan kunnskap han har om samer. Da sier han, vi vet bare at dere har en annerledes kultur, men vi lærer ikke å forstå den. Når vi ikke engang på skolen kan få lære å forstå, så hjelper ikke å få et bedre syn på samene. Så kunnskap? Nei, det har jeg ikke, men jeg har god kjennskap. Og det var flere av informantene mine som pekte på det her, at lærerne ofte bruker den samiske eleven i klassen som sitt alibi i undervisningssammenheng. Og det opplevde medelevene til denne samiske eleven som at de syntes også det var ubehagelig. For det var sånn som en av informantene mine sier at herregud, forventes det at samisk ungdom skal kunne hele historien om samene? Det ingen som forventer at vi skal kunne Norgeshistorien. Og det synes jeg var et veldig, veldig viktig poeng. Men jeg skal ikke gå så veldig mye mer inn på det, men det jeg ser jo det at funnene mine kan bygge på noe mer, og at det her vil være viktig, ikke minst i debatten om læremiddelutvikling. For det jo det lærere nå sier, det jo det at ok, vi pålagt noe gjennom kunnskapsløftet som det ikke finnes rom til, eller finnes muligheter til at vi skal kunne tilegne oss kunnskap på. Og igjen da, så viser jo dette her at vi trenger en infoportal. Veldig sårt. For det jo som noen av de her elevene sa, at det finnes jo ingenting, og det som står i lærebøkene, det jo ikke verdt en gang å lese. Så vi satser på at vi får på plass denne infoportalen. Men Veiviseråret, det tror jeg nok også gjorde meg enda mer bevisst på viktigheten av å spre kunnskap, og engasjere meg enda mer for det samiske samfunnet. Jeg kommer fra et sørsamisk område, hvor vi en minoritet i minoriteten. Og for noen år siden, det begynner å bli ganske mange år siden, så var vi en gjeng ungdommer som satt og snakket lag, og egentlig var ganske frustrert over at vi følte oss ganske usynlige også i det samiske samfunnet. Vi var litt misfornøyd med de politikerne vi hadde på Sametinget, som var fra området vårt. Og så tenkte vi, nei, men vi kan jo ikke sitte og klage over dette her, da må vi heller gjøre noe selv, hvis vi skal få noen endringer. Og det gjorde vi. Vi opprettet en egen sørsamisk liste og stilte sametingsvalg. Jeg var også heldig å bli spurt om å stå øverst på den lista, og veldig mange var veldig skeptiske til dette her, og så det nok også som et lite opprør.
Selv om vi sa at det ikke var det, så kan jeg godt forstå at det ble oppfattet sånn. Men vi lyktes i hvert fall. Vi fikk veldig stor oppslutning, og vi fikk inn en representant da på Sametinget. Men vi greide også å forhandle oss til en plass i Sametingsrådet, som da har gjort at jeg har 74 år i Sametingsrådet, og fått muligheten til å kunne bringe arbeidet begynt på som veiviser videre i en annen form. Og i juni i år så ble det valgt som ny leder for Norske Reindriftssamers Landsforbund, og for å på den måten være med og bringe et arbeid videre. Jeg tror også påstå at veiviserordningen gir noe tilbake til oss. For i hvert fall sånn som jeg føler det, så får vi i tillegg til at vi gjør en kjempestor jobb, så får vi også lært utrolig mye, både gjennom den opplæringen vi får, men også møte med andre ungdommer, som gjør at jeg tror vi får et litt annet perspektiv på ting enn kanskje de som ikke har hatt muligheten til å være veivisere. Men også det å knytte kontakter, for man jo både på hospitering i departementet, vi på Sametinget, og den erfaringen der også tror jeg er viktig. Så selv om jeg håper at denne veiviserordningen styrkes og utvikles, så håper jeg også at vi ikke trenger å feire et 60-årsjubileum. Jeg håper da at vi har kommet så langt om 50 år at vi faktisk likeverdige, at den menige mann og kvinne i Norge har såpass stor kunnskap om samer og samiske forhold at vi ikke trenger denne ordningen, men at vi i en annen form. Alle vi veiviserne har jeg konkludert med i dag unik. Vi har noe med oss som gjør at akkurat vi ble valgt til å være veivisere. Og som Sametingsråden her sa i sin tale, så det bare vi som kan sette titelen samiske veivisere på CV-en. Jeg ser også at vi på hver vår måte har fortsatt å være veivisere. Enten som språkarbeidere, språkambassadører, sametingspolitikere, skomakere, skuespillere, dotjeutøvere, og på hver vår måte så bringer vi på en måte litt det vi startet på videre inn i nye ting. Og vi viktige ambassadører for det samiske folk. Så det kanskje sånn da, at har du en gang vært veiviser, så vil du alltid forbli en veiviser. Så med det så vil jeg ønske de 4 nye veiviserne og lykke til med et kjempespennende år og et viktig arbeid. Så skal vi stå på alle opp for at statsministeren ordner en veiviserportal til oss, til i hvert fall neste gang vi møtes. Så med de ordene så sier jeg tusen takk. Kiitos Elinor og yoga di hejvasa hos Eikomikon. Tusen takk, Elinor. Og vi har en liten gave til deg også. Miman vidasi programs, jedan mi bas kulla, että apherci perspektiva oflaci kusastellamis. Ragnhild Birkeland Lillestrøm Jatkaskola og apherci, ja sånn jeg muisteli eetjes vasa hosai oflaci kusastellama oktoås. Nå får vi høre et innlegg fra lærerperspektivet ved et veiviserbesøk. Ragnhild Birkeland lærer ved Lillestrøm videregående skole, og hun vil fortelle sine erfaringer ved et veiviserbesøk. Vær så god. Jeg på det. Tusen takk.
Det en glede å få være her og få lov å hylle et så flott tiltak som Veiviseren Nå representerer jeg det som målgruppa deres. De videregående skolene, ungdommen som vet litt, men ikke så mye, som tror de vet, som lurer og spør. Og jeg må gratulere Samisk Høgskole og alle de flotte veiviserne som vi har hatt på besøk. De sitter jo her, de fleste av dem, og det har vært så flott å ha dem. Helt personlig så berører det jo meg, og jeg ser jo at det gjør det med lærerne våre og elevene våre. Ollu lihko beivindiki det. Så det Lillestrøm videregående skole. Som jeg på Lillestrøm videregående skole, der jeg avdelingsleder og har ansvar for blant annet norskfaget. Og nå får vi besøk for 5. gang. Jeg visste jo ikke om veiviserne. Av en eller annen grunn hadde det ikke kommet meg for øre før dere hadde holdt på I noen år. Men da var det min sønn som gikk på Fagerborg som kom hjem og fortalte dem. Jo, de hadde hatt besøk av det. Å, hva dette for noe? Det vil jeg jo vite noe om. Det må jo være noe for min skole også. Og så fikk vi heldigvis besøk. Så nå har jeg klart å organisere det sånn hvert år at alle VG3-klassene hos oss får besøk. Og det vi så glad for. Vi har valgt å gjøre det I VG3. Da har de en del lærestoff både I norskfaget og I historiefaget som de kan bruke. De skal være litt forberedte. Vi har musikklasse som jo også innom joiken på ulike vis. Og de kan ha lært noe I religionsfaget som de også kan bruke når de skal snakke om naturreligioner og gå litt tilbake I tid. Læstadianisme og forskjellige ting kan også være temaer. Så vi ønsker jo at elevene våre skal være noe forberedt på forhånd, og så skal de da få det personlige innspillet fra veiviserne som gjør at de virkelig går enda mer inn I det lærestoffet som vi har spart på. Og det jo for meg som også norsklærer en glede når jeg da kan gå inn I litteraturen etterpå. Når de modernistiske, til dels litt vanskelige diktene plutselig blir levende, og bokstavene gir bilder av prester med kors eller reinsdyr over vidda, når risten sokki tvinner slekta scener, disse tingene, plutselig så blir det så levende for elevene våre, fordi de har møtt disse ungdommene som har fortalt om alt fra fornorskning til og språk og samiske områder I en sånn litt formell kontekst til hvordan man treffer kjæresten sin og hvilke koftemoter og joikevarianter som finnes, og som gjør at elevene blir nysgjerrige. Nå jo vi I det området som Elinor nettopp snakket om, som langt vekk, hvor det hele nok så eksotisk. Fordommene ikke så mange, men nysgjerrigheten ganske stor, og det jo en del myter. Det det jo. Og de lurer jo ofte på hvordan det å være norsk og same. Du norsk, eller du samisk? Går det an å være begge deler? Sånne spørsmål kommer jo gjerne litt etterpå, på slutten, når det begynner å bli litt tryggere. Men det mange forventninger, og det lærestoffet, de kompetansemålene som vi har, de bra nok de. Og vi lærere, vi jobber litt for å finne interessant og godt lærestoff, men det blir ikke det samme uten veiviserne. Det helt vesentlig forskjell. Så dere må jo fortsette, og vi må få besøk fremover. Dere gjør det her litt formelle, teoretiske lærestoffet levende og virkelig. Og for veldig, veldig mange elever på Romerike som jeg jobber, så det første gang de vet at de møter det samme. Det kan godt hende at de har møtt samme mange ganger før, men jeg har ikke visst det. For dere går jo ikke I kofte til vanlig alle sammen rundt I gatene her omkring, og går ikke med skilt eller flagg. Sånn at de tenker jo ikke over det, men så plutselig, åja, det sånn? Du helt vanlig, og så du samme, og så kan du så mye som jeg lurer på nysgjerrig på. Det spennende og levende, og dette språkmangfoldet, helt ned, nesten her hvor vi bor, snakker de jo samisk. Det visste vi ikke, og der har vi hytte, og åja, plutselig blir det levende. Og så får det dem til å tenke på det å være norsk og høre til storsamfunnet og majoriteten på en nærere og litt skummel måte. Og det også ganske interessant I de samtalene vi kan ha etterpå. At Norge har stått for
den politikken som ikke alltid har vært så veldig, som ikke alltid så mye å være stolt av I dag, det reflekterer de over. Da kan de også trekke linjer til hvordan urfolk, hvordan politiske motsetninger I resten av verden og ikke bare tenke at ja, vi nordmenn, vi jo så flinke, vi så prektige. Vi har jo også våre svin på skogen. Det blir levende, det blir virkelig, og de må forholde seg til det. Så jeg må avslutte med å takke disse flotte ungdommene som vi har fått besøk av, og håpe at dette fortsetter og fortsetter, og at dere gjerne blir flere, for jeg skjønner jo at jeg må slåss litt for å få besøk I alle mine VG3-klasser. Så vi må ha mange, sånn at alle får besøk. Og så vil jeg anbefale at hvis dere skal velge, så sats på VG3, og oppfordre dem til å ha lært noe, gått gjennom noen av kompetansemålene av lærestoffet på forhånd, fordi da kan de gå skikkelig inn I det og jobbe videre etterpå. Da sitter de ikke der og bare helt måpen, og det blir ikke bare en happening, men det blir en skikkelig læring, og det synes jo vi flott. Så dere ordentlige veivisere, dere har vist vei for godt og vel, ja, 1250 kanskje, Lillestrøm-elever, inn I mange viktige refleksjoner og tanker, åpnet dører, skapt innsikt og opplevelser for dem. Så igjen, gratulerer, og velkommen til oss igjen. Så jeg må si på nytt, Ollu lykku beivin, og bores vaktin fas. Kuulijalla kiittää. Tämä oli hirmu sama kuuluttu väsässä. Tusen takk, Rauna. Og det var veldig hyggelig å høre dine erfaringer om våres, altså veivisernes besøk. Tusen takk skal du ha. Tusen takk. Ja. Jeg synes jo det litt morsomt. Jeg lærte som liten at Ragnhild Ravna, og det har jeg benyttet meg av når jeg synes jeg tør, for det synes jeg så fint. Täällä minä pääsin kuulla vähän musiikkaa. Täällä on Sara Marielle Gaupäska ja Steinar Raknes koimui min musiikan. Minä olen Sara Marielle joikin atsagas jahkus, mutta sus mait prosjekt. Ja täällä oktaden. Steinar Raknes lefas norka oktan norka tjäpimus jazzbasisten. Ja lämmer outspargan oudal sami artistikon. Du lär mig helt och lämnas Japanus turnés, nu att det skedde samma gulla. Ja, nå får vi høre et musikkinnslag. Nå skal Sara Marielle Gaupäska og Steinar Raknes underholde oss med litt musikk. Sara Marielle kjent som vokalist I bandet Atjagas, og jobber innimellom med andre prosjekter som dette et eksempel på. Steinar Raknes en av Norges fremste jazzbassister, og har jobbet med blant annet andre samiske artister. Og duoen har nettopp turnert I Japan, så det blir spennende. Laudi Ladona. When I die, don't cry for me, in my Father's arms I'll be. The bruises were left on my soul will all be healed and I'll be whole. Sun and moon will be replaced with the light of Jesus' face. And I will not be ashamed, for my Savior knows my name. It don't matter where you bury me, I'll be home and I'll be free. It don't matter where I lay, all my tears be washed away.
Gold and silver blind the eye, temporary riches lie. Come and eat from heaven's door, come and drink and thirst no more. So weep not for me, my friend, when my time below does end. For my life belongs to him who will raise the dead again. It don't matter where you go. It don't matter where you go. It don't matter. All my tears be washed away. It don't matter where you bury me. I'll be home and I'll be free. It don't matter. All my tears be washed away. Oh. Ho lugito Sara Maria Steinari. Ja, tusen takk til Sara Marielle og Steinar. De i best skulle være små offret tjære hit skolegossa ställama. Simon Pavalja Anja Lab, halja på muisteli må suutna vasa hos lämmers skolegossa ställamin. Nå skal vi få høre hvordan veiviserne gjennomfører et skolebesøk. Simon Paval og Anja Lab skal fortelle oss om dette. Og de var da fjorårets veivisere, altså i det 9. kullet. Lähkibori. Tusen takk. Vi synes det kjempeflott å være på at det er et jubileum nå, og vi synes det fantastisk å se så mange tidligere veivisere her i dag. Som de sa, vi var veivisere for 2013-2014. Vi var da de første med 4 stykker. Jeg heter da Simon Paval, jeg fra Fauske. Dette min kollega Anja Labj fra Røros. De andre 2 var Ingeberit Kvarm og Gaup fra Kautokeino og Tormod Andersen fra Nesseby. Vi skal da fortelle hvordan vi har gått gjennom et foredrag for elever, rett og slett. Hva vi har fortalt om, hva vi har presentert, hva vi har gått gjennom. Og da tenkte vi som så at for meg høres det som at den
Vi tenkte at det var enklere å gå ut ifra en presentasjon som vi har vist til elevene, da, så dere får se et eksempel på hva vi har vist. Da har vi da en PowerPoint. Og da vi begynte presentasjonene våre, så tykte vi det var ganske spennende å høre da hva elevene visste om samer fra før av. Så da spurte vi dem rett ut, hva vet dere om samer fra før av? Og hva tenker dere på når dere hører ordet same? Og når vi da spør et sånt spørsmål, så legger vi det ganske åpent. Vi får jo faktisk høre det de tenker på også. Men det gjorde vi da for at, vi ville høre høre litt hva de vet fra før av, og hva vi har å jobbe med under presentasjonen, rett og slett. Ja, og så har vi da fortsatt med at vi forteller at samen er et urfolk. Vi spør gjerne om elevene vet hva et urfolk er. Og vi viser da kart over hele det samiske bosettingsområdet, altså Sápmi, så at elevene vet egentlig hvilke områder det er snakk om. Og vi forteller at det strekker seg over 4 land, vi forteller også hvorfor det strekker seg over 4 land, og vi prater også om hvor mange samer det finnes. Og vi har jo brukt noen tall når vi har pratet med elevene, men vi har også fortalt hvorfor det er litt usikkert akkurat de her tallene er. For det er litt vanskelig noen ganger å fortelle. Så viste vi et til kart på Sápmi, og da sier vi jo til dem at det er samme kartet dere ser, men vi har faktisk delt opp områdene. Vi har delt dem opp i ulike språk, og det er mange elever som bare, har dere flere samiske språk? Det er noe de ikke visste, og i hvert fall ikke at vi har så mye som tidligere 10 ulike samiske språk, og dialekter innom de språkene igjen. Da må vi fortelle litt om, man forstår alle språkene hverandre, for det er jo noe de selvsagt lurer på. Da må vi fortelle litt om situasjonene til de ulike språkene, og da synes vi det er ganske greit å bruke oss selv som eksempel, da, for dere ser at vi var ganske spredt, eller alle veiviserne i fjor, vi var fra mange plasser i Sápmi, ganske. Alle bor langt fra hverandre, da. Da fortalte vi litt om vår egen språksituasjon, Alt fra dem av oss som har vokst opp med samisk hjemme, til noen som kanskje ikke kan så mange ord, men også fra noen av oss som har tatt språkene tilbake. Vi har fortsatt med samisk historie. Akkurat dette bildet er da ett bilde av 4. Vi kunne ikke vise alle 4. Vi prater da om forkristninger, vi prater også om fornorskning, og vi forteller også hvordan det har endret seg i løpet de siste 30 årene. Og da forteller vi også gjerne litt om, sånn som fornorskninger, så forteller vi litt hvorfor fornorskninger startet, hvor lenge det varer, og hvilke konsekvenser det hadde for ettertida. Da viser vi også et klipp fra Den stille kampen, der Susanne forteller litt om når hun fant ut at hun var same som voksen. Og vi bruker også oss selv som eksempler igjen. Det er at vi også er et slags resultat av fornorskningen. Det er at kanskje noen av oss ikke har lært samisk hjemme, så at elevene skal forstå det enda bedre. Og vi har fortsatt da med tradisjonelle næringer, og vi prater om de tradisjonelle næringene, og da er det gjerne reindrift som elevene kjenner best til. Det er jo det de forbinder at det er en samisk næring. Og vi forteller jo da om reindriften, forteller også hvor mange som cirka driver på med reindrift. Vi forteller også hvor hen reindrift er i landet. Og vi bruker også å fortelle litt om de som har vokst opp i reindriften da. Vi forteller litt personlig historie til reindriften, så de skjønner at det er et veldig levende det her. Ja, så har vi fortalt litt om Vætna og Duochi, altså samisk kunsthåndverk. Vi har da villet fortalt hva har man brukt Duochi til før i tida, og hva er kanskje vanligere at vi bruker det til nå i dag. Og vi bruker da å vise disse bildene til elevene, og så bruker vi å spørre dem, men hva tror dere alt dette er laget av? All Duochi dere ser her, hva tror dere det er laget av? Da får de tankeprosessen litt i gang.
Og vi spør også, bruker vi å si til elevene at det meste med dochi det har egentlig en funksjon. Så da bruker vi å spørre de her komagene dere ser på bildet, hvilken funksjon tror dere tuppen på de her skoene har? Og da er det jo veldig mange interessante forslag vi får da. Alt ifra at man kanskje brukte den til å sparke renen i baken, eller til de elevene som faktisk vet at det var en gammel skibinding. Kofta er jo også en del av dochi, og kofta er et ord som elevene ofte nevner når vi spør elevene hva de forbinder med sama. Så da går vi også mer inn på det. Da synes vi det igjen er greit å bruke oss selv som eksempel, fordi alle oss vi har ulike kofter. Da må vi også fortelle dem, hva er kofta mer enn bare et plagg? Hva betyr det for oss? Hva bruker vi kofta til? Når bruker vi kofta i dag? Vi fer jo ikke rundt og reiser rundt med kofta, så de ser jo elever nå at vi nå i dag bruker mer til fint bruk. Joik er jo da et ord som elevene bruker å si, som de forbinder med samene, og vi prater da veldig mye om joik. Vi spør elevene om de vet hva joik er, eller om de har hørt joik. Og de som da har hørt joik, da bruker vi å spørre dem rett ut om de kan forklare hva joik er, for å bare sette litt i gang. Vi forteller om den tradisjonelle joiken, om den moderne joiken. Noen av oss som har reist i lag av vi 4 kan joik, så vi bruker da joik for elevene, og det synes de er veldig bra. Det liker de veldig. Også noen ganger så bruker vi bare joik, og så får elevene gjette egentlig hva vi joiker om. Så de egentlig får høre hvordan joik kan være. Noen ganger så har det skjedd at noen ikke kan joik, og vi forteller også hvorfor det er sånn. Og da har vi hatt heldigvis noen som har spilt inn joik for oss, så vi kan spille av for elevene igjen. Så elevene også kan høre joik. Og det synes de er veldig artig. Jeg skal bare tillegge at vi hadde en liten gjettelek. Inge-Berit har jo da spilt inn dyrejoika, og så får da elevene gjette på hvilket dyr det de hører. Da får vi alle i klasserommet til å lukke øynene, og da virkelig prøve å sette seg i hva dette er for noe dyr. Og så forteller vi da om samisk identitet, og det er vel kanskje det temaet som er kanskje det vanskeligste temaet som vi prater om. Og det er også det temaet vi drøfter veldig mye med elevene. Vi prater veldig mye med elevene om det her, det å være same, eller det å kanskje være norsk, det å ha samiske røtter, det at man står litt i forskjellige verdener. Og vi forteller litt at det finnes ikke noe egentlig fasitsvar på hva en same er, så at de skal forstå det enda bedre. Men det er jo vi drøfter det veldig mye, og prater veldig mye med elevene om det her. Og det er jo kanskje også et av de temaene som elevene synes er veldig interessant å høre, dette perspektivet. Ja, og når vi har da vært inne på samisk identitet, så begynner vi også å komme inne på litt her. Hvordan er det å være ung same i dag? Da synes vi det er ganske greit å ta med at noen av oss vi fer rundt på samiske eventer, samiske festivaler, fester. Og så må vi jo fortelle da hvorfor i alle verden orker noen av oss å kjøre 140 mil på en torsdag for å få med seg en festival på 3-4 dager. Og da må vi, da forklarer vi det. Det er mye for å treffe venner som du kanskje har fått på en annen festival, som du vil treffe igjen. At man har et helt annen tilknytning, kanskje til samiske ungdommer, litt andre interesser og annen tilknytning. Og når vi er inne på det, så når vi har snakket litt om venner, så er det også naturlig å komme litt inn på flørting da. Og de elevene som har sovnet til nå, de våkner i hvert fall når vi kommer til dette temaet. Og da har vi tatt for oss for eksempel 2 skikker, en skikk fra Kautokeino, denne beltedragingen, og det er en sørsamisk skikk fra sørsamisk område som bjørnskjutning. Og til slutt så vil vi også spørre elevene, hva har dere fått med dere av det vi har fortalt dere om? Da? Hva har dere lært for noe? Så da presser vi elevene til å minst si 7
7 punkter som de har lært, eller husker ifra foredraget. Og det tar jo vi også med oss til neste foredrag. Hva det vi kan forbedre, eller hva det virkelig elevene får med seg av det vi forteller. Så under vår presentasjon da, vi har brukt alt fra bilder, lydfiler, filmer, blandet historie, fakta og mange personlige historier. I løpet av dette året så har vi også gitt veldig mye av oss selv. Plutselig så har vi et lite teater fremme på scenen. Så som uttrykket til veiviserne har vært, det at en veiviser både gir og får mye. Og sånn var det virkelig. Takk. Koreologito Simon ja Anja. Donoele Maiskiankers. Tusen takk til Anja og Simon. Vi har også gaver til dere. Takk for det. Vær så god. Ja, millä rahpan programmassa sai tälkä mustarvuolit. Oslo Sami Servio vi hedge Per Inge Östmoen aigo datsali malde Sami Serviotes. Ja. Vi har da åpnet for hilsner, og nå vil Oslo Sameforening komme med en hilsning ved Per Inge Østmoen. Legger på det. Boris Boachtin, velkommen alle dere som til stede, og alle dere som ikke her, men som sitter i Kautokeino og andre steder og ser på oss. Jeg har lyst til å begynne med å si at som leder av landets faktisk største sameforening i Oslo, så har jeg en litt spesiell følelse, fordi jeg vet jo at dette et sted langt utenfor de tradisjonelle samiske kjerneområdene. Og forholdet mellom by og land det veldig komplekst i det norske samfunnet, og kanskje enda mer så i det samiske samfunnet. Så opplever jeg og vi at veiviserne våre reiser land og strand rundt og gir kunnskap om hva samisk kultur i 2014. Samer som andre norske? Ja og nei. Det ikke tvil om at vi har en kultur som forskjellig. Vi har andre kunnskaper, andre levemåter, andre tenkemåter. Disse videreføres i dag, og det viktig at veiviserne gir informasjon om dette. Det viktig både for å gi norske mennesker i staten verdifulle kunnskaper, men jeg ser også den politiske verdien i dette. Samisk kultur kan ikke overleve og leve videre i et vakuum. Det kreves bestemte forutsetninger. Vi trenger politisk vilje til å støtte opp om samisk kultur. Vi var her da den norske staten ble etablert. Vi her fortsatt, og vi en del av den norske statens ansvarsområde. Ved å tydeliggjøre og fortelle hva samisk kultur var og fortsatt forskjellene synliggjøres mangfoldet, og det skapes en politisk aksept for å ikke minst forsvare og ta vare på det naturgrunnlaget som forutsetningen for at samisk kultur skal videreføres i fremtiden. For det naturgrunnlaget og ressursforvaltningen i samiske områder som vil være nøkkelen til samisk kulturs fortsatte overlevelse og videreutvikling. Og all kunnskap som forteller om en bærekraftig og god kultur vil bidra til dette. Så jeg sier mange takk Ologito for den virksomheten dere driver. Den uvurderlig verdifull. Takk. Ologito Per Inge. Täällä halida min stahtajalli Anders Bals tselki
der bor ditt. Tusen takk, Per Inge, og nå vil statssekretær Ante Pags komme med en hilsen. Päivin. Ja mun haluan kiihtiä tämän otnapäiväuutus ja tämän seminaarauutus. Ja mun alkaa samme gilli, mutta mun joaskan tarogilli, millä vähän patsil aikkiunan. Veivisere, takk for I dag og lykke til med jubileum. Lykke til også, jeg skal også si lykke til Samisk Høgskole, som har stått på for dette prosjektet. Jeg har lyst til å skryte litt. Det kommer sikkert ikke noe som en overraskelse at jeg har lyst til å skryte litt av statsministeren eller Samisk Høgskole av forskjellige årsaker. Vi trenger ikke å gå inn på det. Og siden samtingsrepresentant og veiviser Elinor greide å holde seg unna politikk, så skal jeg også gjøre det. Jeg kjenner at jeg blir litt nervøs av å stå her. Jeg fikk fortløpende 4 snap fra Dietosida. Og så ble det følt opp med 4 til hjemme, at det folk som følger med på hva vi sier her. Jeg har møtt veiviserne de 2 siste kullene etter at jeg ble statssekretær. Det har vært veldig spesielt for meg. Det jeg kan si at de ønsker å treffe meg, noen av dem ønsker å treffe meg for å høre litt mer om min jobb. Jeg tror det var egentlig motsatt resultat når vi gikk derifra. Det har vært en virkelig flott dag. Et flott seminar. Men det vi også må huske på, at for å få til et sånt her seminar, så krever det en del arbeid I bakgrunnen. Det noen som har jobbet med dette seminaret, og det noen som jobber for at veiviserne skal kunne reise rundt. Så jeg har lyst til å be Marit og Risten om å komme frem hit, fordi det motorene bak dette seminaret vi har I dag, og Risten står på for veiviserne I sin jobb med Samisk Høgskole. Som en av arrangørene så hun ute og springer, så jeg får sikkert muligheten til å treffe henne. Her kommer hun, ja. Ja, en liten applaus. Ologitu Anders Bals. Talalki seminaara manna lahpakuului. Ja mä haluan kiittää min lågaldalli. Jag är närmast min statsminister Erna Solberg. Jag är osallisti mal lämstan seminars. Jag lämnas då det sommas algo avnämns. Ja, tusen takk, Ante. Men seminaret går mot slutten, og vi vil takke alle foredragsholdere, især statsminister Erna Solberg og andre deltakere på seminaret. Det var en veldig fin åpning av veiviserjubileumet, og vi fortsatte med feiringen med festmiddag klokka 5, altså 17:00 sharp, her på Gamle Losjen for spesielt inviterte gjester. Ja, me jatki avudami, vidaike tappe anvomalla sikon, på både juunguusie, hela mai tappe Gamle Logenis, danviesus. Jo, sivasko hali tappe ordne stulu hibauti min avomalla sihte,
det är lite gärna hur jobba att vi var så att tovra Aker Brygge och vi bäst var här sitta skipet ut i någon. Nu att mig går hej och Michalin Olg, Arbet Olg Meld. Och siden det ska rigges till middag här i lokalet så anbefaler vi att vi tar en promenade på vackra Aker Brygge. Eller så kan vi pynta oss till festmiddag. Eller bytte kofte, låna ja, kaffe. som, ja. Ja, vi har lite låtbyten seminara musikabikten. Det är för Sara Marielle Gaupäska, jag Steinar Raknes, jag har lärt Joey mycket. Ja, så vi avslutar seminariet med ett musikinslag med Sara Marielle Gaupäska och Steinar Raknes. Och vi ses igen klockan 17:00 sharp. Och lite movidas. You don't have to be beautiful to turn me on. I just need your body, baby, from dusk till dawn. You don't need experience to turn me out. You just leave it all up to me, and I will show you what it's all about. You don't have to be rich to be my girl. You don't have to be cool to rule my world in no particular sign. I'm more compatible when just want your extra time and your kiss. Los chiñai somatsilio ya chana payo kada la storamos solo son finario You gotta not talk dirty, babe, if you wanna impress me. You can't be too flirty, mama. I know how to undress me. I want to be your fantasy, and maybe you could be mine. You just leave it all up to me, and we could have a good time. You don't have to be rich to be my girl. You don't have to be cool to rule my world in no particular sign. I'm more compatible than just want your extra time and your kiss. Women, not girls, rule my world. I said they rule my world. Well, at your age, mama, not your shoe size, and maybe we could do that well.
You don't have to watch Dynasty to have an attitude. You just leave it all up to me. My love will be your food. You don't have to be rich to be my girl. You don't have to be cool to rule my world. In no particular sign I'm more compatible with. Just want your extra time and your